Hvis jeg var statsminister, så skulle alle som ønsket seg en hund fått en hund. Alle som ønsket seg en sykkel, skulle fått en sykkel. Og alle som ønsket seg en venn, skulle fått minst to. Hvis jeg var statsminister, skulle jeg ha fylt opp havet med sånn vann som spiser plast og som gjør at den bare blir borte. Sånn at fiskene og delfinene og valene har det bedre, smiler mer, svømmer ekstra langt. Hvis jeg var statsminister, så ville jeg ha reist rundt og snakket med alle. Fotballspillere, sirkusartister, kongen og dronninga, slektninger fra andre deler av landet. Men aller mest med dem jeg er glad i.